President, takk. Det fremste målet for regjeringen er å sikre bærekraft og velferden både på kort og lang sikt. Noe av det viktigste vi gjør er å sikre omstillingsevne, holde orden i økonomien og legge til rette for vekst i privat sektor. Det er stabilitet og trygghet for familier, bedrifter og fellesskapet. Å ha en jobb å gå til er den viktigste tryggheten og velferden. Heldigvis virker regjeringens politikk godt. Det er solid vekst i økonomien, det skapes flere jobber, ledigheten er rekordlav over hele landet, sysselsettingen øker, mange bransjer etterspør fagfolk. Da er det spesielt gledelig at rekordmange fullfører videregående skole nå. Det er jo nøkkelen til veien videre ut i jobb. Samtidig må vi inkludere flere i arbeidslivet og legge til rette slik at enda flere kan stå i jobb lenger enn i dag. President, norsk økonomi trenger flere ben å stå på. Vi skal omstille Norge til det grønne skiftet på en sånn måte at grønn politikk ikke skaper røde tall på bunnlinja, hverken for husholdningene eller bedriftene. Og vi skal gjøre det i et forpliktende internasjonalt samarbeid. Vi skal bygge på de næringene som er spydspissen i utvikling av ny teknologi. På veien til nullutslippssamfunnet er vi avhengig av alle næringer som skaper vekst og verdier som kan betale for velferden. Derfor vil oljenæringen fortsatt ha en sentral plass i norsk økonomi i lang tid fremover. President, i en mer alvorlig sikkerhetspolitisk situasjon, der demokratiske verdier er under press, må vi ta større ansvar for vår egen sikkerhet og trygghet, og bidra mer til byrdefordelingen i NATO. Den spente, uforutsigbare situasjonen i våre nærområder er svært bekymringsfull. Cybertrusselen øker i omfang, naboen i øst har rustet kraftig opp og viser en mer aggressiv atferd. Makt går foran rett i Europa. Utviklingen i Asia tiltar nye former som også påvirker global maktbalanse og stabilitet. Vi ser nye former for organisert påvirkningsvirksomhet. Meningsmanipulering via nettet og sosiale medier er et fenomen vi må ta på største alvor. Skal vi klare å forebygge negative utslag av fake news, propaganda og desinformasjon som ikke bare er rettet mot ungdom, må tiltak mot det inn i den generelle beredskapstenkingen, inn i måten vi bygger totalforsvaret på og inn i skolen. Det er for å oppøve kritisk sans og bygge motstandskraft. Vi må ikke minst fortsette å styrke forsvaret. Meldingen fra sjefen for Forsvarets operative hovedkvarter er alvorlig. I prosessen med en ny langtidsplan må vi vise at vi i praksis oppfyller NATO-forpliktelsen om å bruke 2% av BNP på forsvaret innen 2024, og helst før det, president.